Like årvis som hvalflåtens hjemkomst der, er påsketuristenes reise til fjells. Og like årvis er det lille misunnelige stikket hjemmesittende føler når de blir minnet om vintereventyret. Men de der oppe har slått hjemmesittende ut av tankene for lenge siden. De er bare oppsatt på å nyte fjellet og fridagene i fulle drag. Det er mange som har forsøkt å få en oversikt over hvor mange mennesker i virkeligheten er som drar på påskeferien i fjellene våre. Men det har vært vanskelig. Det er imidlertid slett ikke så urimelig å regne med at omkring 250 000 mennesker er mer eller mindre på fjellet i påsken. Det vil si en tolvtepart av landets befolkning. Men så heter det jo også at en vinteruke på fjellet gir livsglede for ett år. Det er naturligvis svært avhengig av hvordan man nytter ferien.